Velkommen til Statistikk 1 ved Høgskolen I Molde. Det kjekt å se så mange her, og det en del kjente ansikter også. Og kanskje en del nye. Vi skal nå I dag gå gjennom litt det praktiske rundt statistikk, som blir opplegget blir veldig likt sånn som det var I matematikk, som en del av dere hadde. Og jeg kan kanskje starte med å gratulere dere som hadde matematikk, for det var... Det var gode resultat. Det var veldig få, de aller fleste sto, og det var også en del som gjorde det ganske bra. Og det var på tross av at vi hadde den ganske så vanskelige Lagrange-oppgaven helt på slutten, som var litt vanskelig. Men sånn skal det vel kanskje være. Men likevel da, så var det relativt gode resultat. For det var ikke alle som greide hele den Lagrange-oppgaven, men det var ganske mange som greide en del. Og når du greier en del, så får du en del poeng. Men nå det et nytt kapittel, et nytt semester, og det statistikk som gjelder. Vi skal nå gå gjennom det praktiske, så vi bare følger slavisk da kompendiet. For der har jeg forberedt meg litt, så hvis dem av dere som har kompendiet foran dere, kan bare slå opp på forordet. Og det på side 7 I kompendiet. De som ikke har kompendiet kan enten kjøpe de pauser i bokhandelen, eller dere kan printe det ut selv hvis dere foretrekker det. For en gratis PDF-versjon ligger jo på Himoldex, og det bare å laste det. Og der står det da at forelesningene vil I all hovedsak følge kompendiet. Men I tillegg til det så har vi støttelitteratur som den boka her. Og for dem av dere som også har PDF-versjon, så last gjerne det ned, for her det en del hyperlinker. Når du trykker på de hyperlinkene, så kommer du til en del så kommer du til relevante nettsteder som vi har linket opp. Så PDF-versjonen av kompendiet har hyperlinker. Ganske mange sånne. Og det for å sette det litt større kontekst og se at det vi lærer, det faktisk det som ligger ute på nettet, for eksempel Wikipedia. Så en del av de begrepene vi skal introdusere, og en del av de begrepene vi skal regne på, også velkjente ting der ute I cyberspace, skal jeg til å si, som også omtales der, og I linker som sagt veldig mye til Wikipedia, som en kilde som vi kan liksom se at det vi lærer, faktisk også det som læres ellers I verden. Mange spør hvordan rolle har den boka der? Den rollen til den boka der omtrent den samme som matematikkboka hadde I matematikk I fjor høst. Det betyr at det støttelitteratur, og I baserer kapittelindelingen på den samme kapittelindelingen som denne boka. Du må ikke ha den boka der, på samme måte som du ikke måtte ha matteboka I mattekurset I fjor, men jeg anbefales for å ha det som der det litt mer detaljene I kompendiet, og også som en del av dokumentasjonen og historikken deres når det gjelder utdannelsen. For jeg har gamle lærebøkene mine fra den tiden jeg gikk på skole, og da, det på en måte en del av historikken min. Og jeg bruker å slå opp I ny og ned I læreboka, for den kjenner litt den. Men dere bestemmer om dere vil ha læreboka I tillegg til kompendiet. Men det altså kompendiet, øvingene, forelesningene og løsningsforslagene som definerer pensum, ikke den boka der. Ja, og så blir samme opplegget som I fjor I den forstanden at de kommer også til å lage oppgave og øvinger som I all hovedsak relatert til virkelighetens verden som dere vil komme bort I senere I studiet. Det vil altså si at de har mange økonomieksempel og mange logistikkeksempel. Bare starte veldig enkelt og ta I håndsopprekning. Hvor mange av dere har noe med logistikk å gjøre I en eller annen form opp med hånd? Det ganske mange, kanskje halvparten. Ok, hvem av dere har noe med økonomi og revisjon og økkad å gjøre opp med han? Det kanskje minst like mange. Så da vi
on track, vil jeg si, i den forstand at det sånne oppgaver jeg vil lage, akkurat sånn som i matta, mye økonomioppgaver og mye logistikkoppgaver. Det vil også ha en formelsamling her nå, og den formelsamlingen, den blir ferdig omtrent midt i semesteret. For vi nå har del 1 og del 2 av kampanjen, og det som en del av dere har er jo del 1. Og når vi er ferdig med del 1, så kommer del 2. Og rett etter at del 2 er ferdig gitt ut, så vil også formelsamlingen komme. Og formelsamlingen, det er den som vi har lov å ha med på eksamen. Og formelsamlingen er også lov å skrive inn egne notater inn i formelsamlingen, som vi har lov å ha med på eksamen. Akkurat sånn som i matta. Så det er altså kalkis pluss formelsamling som er tillatt hjelpemidler på eksamen. Og det er det jeg har lyst til at dere skal bruke da når vi gjør øvingene. Det er i hvert fall så snart formelsamlingen kommer, så bruk den som oppslag. For da blir det en sånn realistisk eksamensituasjon også når dere gjør øvingene. Alle forelesningene blir tatt opp på video. Og så lenge den lampa der borte blinker, som dere ser, gjør vi opptak. Og jeg tar opptak av alle forelesningene. Og jeg kommer også til å lage en del løsningsvideoer når dere ønsker det. Sånn on demand, som det heter. Det betyr at jeg har ikke noen løsningsvideoer i snakkende stund, men hvis det er oppgaver på øvingstimene som dere synes er litt vanskelig, så tar jeg det litt her på tavla og lager en løsningsvideo av det. Det er akkurat sånn som med matta. Og dem av dere som ikke hadde matte med meg i fjor, dere vil fort komme inn i det. Og kanskje også litt informasjonsvideoer. Det er en del som lurer på hvordan vi skal bruke litt Excel i forbindelse med regresjon, og kanskje også en del har kalkis-spørsmål. Og da lager sånne små kortvideoer for å vise hvordan kalkis og Excelen fungerer. Og det gjør jeg også på on demand. Alt kursmateriell, bortsett fra læreboka til UB, de finnes gratis på Himmel.x, så der er det bare å laste ned. Greit, da kan vi gå videre på side 9. Det var ting som er kursinfo som dere kjenner til fra før. Går ikke så veldig nøye gjennom det. Forkunnskap har ingen elementær kjennskap til matematikk er en fordel. Men jeg prøver å legge opp det faget her slik at vi ikke skal ha så veldig avansert matematikk, for dette dreier seg om statistikk. Men litt elementær algebra må vi regne med. Og de som synes det er litt vanskelig må nok legge inn litt ekstra arbeid, men det skal vi hjelpe hverandre med. Undervisningssted, Molde og Kristiansund, og det er norsk, og det er 4 timer forelesning i uka, og 6 timer regneøvinger i uka. Alt er frivillig. Det er ingenting som har obligatorisk oppmøte på. Men det som har obligatorisk, det som er et arbeidskrav, det er at du må levere inn 5 av totalt 7 øvinger. Det er obligatorisk, og det gjelder alle, uansett om de bor i Hammerfest, eller om de bor i Molde, eller Kristiansund, eller andre plasser, så er det 5 av 7 øvinger må være innlevert og godkjent for å få tilgang til eksamen. Jeg anbefaler dere å gjøre alle 7, for som dere kanskje konkluderte med på matteeksamen, så vil matteeksamen gjenspeiles av de øvingene vi har hatt. Slik at det er veldig god eksamenstrening å gjøre samtlige 7 øvinger. Og jeg anbefaler dere å møte opp på øvingstimene, og det er lov å komme på alle 6 selvfølgelig. Og jeg ønsker godt oppmøte der, da sitter vi her og regner sånn som vi gjorde, og jeg kommer til å være her sammen med øvingslærerne, sånn som vi var i matte i fjor. Det betyr at sitter dere en og en, eller i grupper på 2 og 2, eller større grupper, og regner. Og hvis det er mange som lurer, så går vi rundt og hjelper dere når dere rekker opp hånda. Og hvis dere har mange som har problemer med oppgaver, så tar dere det her på tavla og lager en løsningsvideo av det.
Ja, altså en liten ting angående konteeksamen. Hvis du skal ta konteeksamen, så slipper du å gjøre arbeidskravene en gang til. Men hvis du hverken tar hovedeksamen eller konteeksamen, og tar liksom hovedeksamen eller konteeksamen året etterpå, da overlever ikke arbeidskravene vinteren. Det betyr at hvis du skal ta det året etterpå, så må du gjøre arbeidskravene på nytt. De overvintrer ikke. Timeplan, og igjen da, så er det hyperlinka her, så er det bare å trykke på den, og da blir vi kastet inn i Time Edit. Og her er Time Edit, jeg vet ikke om dere ser dette der, men jeg kan si det da, det er det at i dag har vi kanskje ikke 4 forelesninger, men 3. For det at vi skal komme i gang, og vi har ikke hatt øvinger enda, slik at vi konverterer øvingstimene denne uka til forelesning. Men det gjelder bare denne første uka, fordi at vi har jo ikke noe øving. Vi kan jo ikke ha øving før vi har gått gjennom noe stoff. Så i dag blir det i hvert fall 3 forelesninger. Og så blir det de øvingstimene som vi skulle ha hatt i morgen onsdag fra 2 til 4. Det blir forelesning. Så i morgen blir det forelesning. Det blir 3 timer i dag, 2 i morgen og 3 på torsdag. Så får jeg en litt pangstart da. Men det er bedre å komme i gang, for vi har liksom et definert pensum, og det ønsker jeg å bruke mest mulig tid på. Ja, undervisningsvurderingsform er 4 timer skriftlig eksamen. Og som nevnt tidligere, det er 2 hjelpemidler, det er godkjent kalkis og formelsamling, og dere får lov å ha hvilket som helst minne på kalkulatoren, akkurat sånn som i matte. Så vi slipper å bruke tid på eksamen på å tømme minnet. Fordi at matematikk og kalkulatorbehovet er jo på en måte enda enklere i statistikk enn det var i matte. Og det er kun originalsamlinger av formelsamlinger som lover å ha med på eksamen av samme grunn som det var i matte. Nemlig at vi skal slippe å rote vekk tid på det her på eksamensdagen, og at alle vaktene skal gå og sjekke hvis dere printer ut selv, så dere ikke har lagt inn ekstra ark og sånne ting. Så gjør vi det veldig enkelt. Det er kun originalformelsamlinger som kommer ut midt i semesteret da, som dere lover å ha med på eksamen. Lov å skrive notater i det formelsamlingen. Egne håndskrevne notater. Læringsutbytte, det kommer vi til etter hvert. Og pensum er som sagt alle forelesningene. Og hvis dere husker matteeksamen da, ganske mange av dere som hadde den, så husker dere også at vi skulle tegne en figur. En tidslinje som beskrev oppsparingsannuitet. Og også det var en tidslinje og en figur som beskrev tidslinja til terminbeløp, K. Og det sto jo ikke direkte, jo det sto faktisk direkte også i kompendiet, tror jeg, men vi gikk også spesifikt gjennom det i forelesningene. Og dere husker kanskje at jeg hintet litt om det, gjorde ikke det? At det var viktig, og det fikk vi på eksamen. Så alle forelesningene er faktisk pensum. Alle 7 øvingene er pensum, og alle 7 løsningsforslagene er pensum. Og i tillegg til kompendiet, både del 1 og del 2. Jeg vil gi ut en endelig pensumliste, men det er dette som er pensum. Og pensumlitteratur da er altså statistikk-kompendiet da, som dere har, del 1 i hvert fall, og formelsamlinga, og tilleggs- og støttelitteratur er den boka. Spørsmål? Bare en liten håndsopprekning. Hvor mange av dere ikke hadde matematikk med meg i fjor, oppe meg i hand? 1, 2, ja, det er noen få. Ja. Så da går vi gjennom litt opplegget, og dere kommer nok fort inn i det, som sagt. Men jeg har lyst til å, sånn som vi gjorde i fjor, så vil jeg også gi
noen gode studieteknikkråd som er ganske, da er vi på side 13 i kompendiet. Det er de samme studieteknikkrådene som vi ga i fjor i matte, for de er ganske overførbare til andre fag enn også matte og statistikk. Når det gjelder notater, så kommer det til at 80% av det jeg skriver på tavla, 90 kanskje, 80-90, er det som faktisk står i kompendiet. Så dere må ikke skrive alt det som står på tavla. Hvis dere ikke har lyst, det er dere som bestemmer selvfølgelig. Men de siste 10-20% som ikke står i kompendiet, og som vi skriver på tavla, da sier det litt eksplisitt, sånn som i fjor. Så dere kan velge om dere vil ha en bok ved siden av å skrive notater, eller om dere bare skriver den 10-20% direkte inn i kompendiet. Det er dere som bestemmer. Og noen spør også hva er det vi skal gå gjennom neste time? Og svaret på det er relativt enkelt. Det er der vi stoppet forrige gang, og så kanskje en 15-20 sider. Så vi går kronologisk, og det er alltid en 15-20 sider vi går gjennom for hver dobbelttime. Og på den måten så kan dere lese og forberede dere før timen starter. Som nevnt, gjør alle innleveringene. Det er et godt råd. Ikke gjør minimumet på 5 av 7. Og kravet for å bestå en øving, det er at du har gjort bare halvparten riktig av øvingen. Så hvis du vil tyde det her og bare gjør halvparten og bare gjør 5 av 7, så kommer du gjennom i den forstand at du får tilgang til eksamen. Men som dere vet, i pris verdsett innsats og i verdsett hard jobbing, slik at hvis dere gjør det, så håper jeg også denne gangen at dere får betalt for det på eksamen når vi skal ha det i juni. Vi har dobbeltøvingstime på tirsdager, onsdager og torsdager. Altså vi har 2 forelesninger, og så har vi øvingstime rett etterpå både tirsdag og torsdag. Og i tillegg så har vi en enkeltstående dobbeltime på onsdag med øving. Det er ikke helt realistisk at dere greier å gjøre alt sammen på en sånn dobbeltøvingstime, så gjør så mye dere kan på egen hånd på forhånd, slik at når vi kommer hit på øvinga, så rekker dere opp hånda og går rett på det dere ikke fikk det, og rett på det dere har problemer med. På den måten så utnytter dere hjelpelærerressursene og med mye bedre når dere går to the point i forhold til hva dere lurte på. Slipp dere å rote vekk de dobbeltøvingstimene på å bare sette dere inn i oppgaver og sånne ting, for det greier dere å gjøre på egen hånd. Man kommer til kjerneproblemet dere, som dere synes er vanskelig, på øvingstimene, da utnytter dere mye bedre kapasiteten min og hjelpelærer. Og ikke minst møte opp på øvingstimene. Det er veldig sunt å sitte og regne, og akkurat sånn som det er i matematikk, det er bra å se på kortvideoer, det er bra å se på forelesningsvideoer, men du blir ikke bare god i matte og statistikk ved å se på YouTube. Det er nødt å praktisere dette her og regne. Og det som er så fin synes jeg da med matte og statistikk, at det er veldig enkel oppskrift på suksess. Det er mengdetrening når det gjelder regneoppgaver. Og hvis vi går inn og ser, så har vi nå 7 øvinger som sagt, og i tillegg ganske mange eksamener som ligger ute, for nå har jeg hatt det her 3 år. Det her blir vel 12, 13 og 14, ja. Så jeg har 3 år. Og så har jeg hoved- og konteeksamen. Så 2 eksamener hvert år. Så jeg har 6 fulle eksamener ligger der ute på Himmelex, som dere kan trene dere på før juni. Så da kan dere bare ta et høydeopphold, sånn som vi gjør skiløperne, og bare mengdetrening altså, i slutten av mai. Det er det som teller. Kan gjerne også regne gjennom øvingene, for jeg tror at en del, om det ikke er så veldig mye koking som det i noen kretser heter, det betyr avskrift fra andre for å greie å levere inn øvingene,
så har jeg oppdaget i hvert fall selv når jeg gjør oppgaven at når jeg gjorde den gang nummer to, så fikk jeg faktisk en del større forståelse enn første gang. Så repetisjon og gjør gamle øvinger på nytt igjen, gjerne sammen med løsningsforslaget når det kommer ut, er mye, mye læring. Og det siste er hard jobbing, som sagt. Forelesningene, øvingene og øvingsoppgavene er det som teller, og jeg kommer til å igjen lage en eksamen som gjenspeiles av forelesningene, øvingene og løsningsforslaget. Spørsmål til studieteknikk. Har dere inntrykk av at disse åtte punkter her er studieteknikk som er relativt generell, som kan anvendes også på andre fag her ved Høgskolen i Molde, eller synes dere så her litt mer spesifikk for mat og statistikk studieteknikk-tipsa? Spesifikk eller generell? Har jobbing av det relativt generelt, er det ikke det? Ok, da går vi videre til Molde X, som er på side 17 i kompendiet. Side 17. Det er vår åpne kursportal, og der ligger alt sammen. Der ligger også kursmateriell, og det er gratis kompendium, gratis øvinger, gratis løsningsforslag og gratis formelsamling, altså i elektronisk versjon, som dere kan printe ut selv da, bortsett fra formelsamling som vi må ha originalen av på eksamen. Alt ligger der gratis, og last gjerne ned så dere har PDF-versjonen, for der er det mye hyperlinka. Og her er de fire forskjellige videoene vi har. Og i tillegg til det så har vi, som dere kanskje vet, en egen Facebook-gruppe. Den offisielle kanalen vår er Fronter. Og der legger jeg ut litt informasjon, men bare det aller viktigste, på en måte det du må. Men utover det vi må, så har jeg også et bonus- og ekstra tilbud, og det er Facebook-gruppa. Selv den offisielle kanalen vår er Fronter, og der legger jeg ut det absolutt nødvendige, så har jeg også et ekstra tilbud gjennom Facebook, men du må ikke ha Facebook for å ta det kurset her. For alt det du faktisk trenger, og der ting faktisk ligger, er jo på Fronter. Der ligger jo PDF-filene og kompendiet og øvingene og sånne ting. Men som sagt, Facebook er et veldig god ekstra tilbud som jeg oppfordrer at dere blir med på. Og hvis dere da trykker på den knappen her, kan vi se der, så ser vi at skal vi se, jeg skal gå inn på den i stedet for, tror jeg. Skal vi se. Der har vi gruppa vår, og der kan dere bare bli med på. Så bare meld dere på der. Måten dere gjør det på er at dere skriver bare MAT110 her, og da får dere opp for første treffet. Da får dere opp det her som første hit, hvis dere bare tar kurskoden MAT110. Så går vi dit, og så ser jeg at det er en del som melder seg på, og så bare går jeg på, skal vi se, gjør det sånn, tror jeg, og sånn, og så tar jeg bare add all, eller ikke noe sånt, og sånn, der, add all, confirm. Der, da er alle sammen med på gruppa vår. Og her legger jeg ut en del informasjon. Her la jeg ut informasjon om at kompendiet er salgs, og dem av dere som er fjernstudenter, jeg tror det er altså folk helt fra Hammerfest i nord og ganske langt sør her, som er med på det kurset her via video, og dere kan bare sende en mail. Nei, skal vi se. Der. Stopp den litt her. Jeg vil ikke det. Nei, jeg vil ikke det. Bare send en mail til simoldebok@himolde.no. Det ligger på Facebook-gruppa der, og da får dere tilsendt.
Skal vi se da, om vi greier å styre Facebook slik at vi kan adde dere. Da har vi fortsatt på medlemmer her. Skal vi se. Sånn og sånn. Og add all. Confirm. Ja, jeg skal adde dere senere etter hvert, så vi får gå videre. Greit. Det vi ser her, her er første siden, sånn som dere ser. Og la oss ta og gå inn, for jeg tror det er litt bedre å kanskje bare gjøre det. Og her ser du første siden på statistikken, og vi har fire knapper. Det er beskrivelse, der det står bare generelt prat, skal jeg til å si. Og så er det materiale for emnet. Materiale for emnet, det er en knapp, så da er vi kastet direkte i fronterommet, som er vår offisielle kanal, Fronter. I tillegg til det så har vi en videoknapp, og da går vi til videoene, og så har vi en Facebook-knapp. Men jeg vil faktisk vise dere litt med det her. Hvis vi går inn her, øverst til venstre, så står det 36. Og hvis du går på 36 her, øverst til venstre, da er det, får jeg en liste over alle de evnene som er på video. Så det er ganske mange evner som er også våren 2015, og der det ikke står noe, er det altså fordi det var på video i fjoråret. Men det ligger jo fortsatt der. Så hvis vi for eksempel går på statistikk, så er vi her, og så går vi på video. Hvis vi går på video, så ser vi at det er jo ingen forelesninger enda, for det er helt blankt. Og det er jo helt naturlig. Men hvis vi går og velger 2014, så ser du at da ligger jo alle forelesninger fra i fjor der. Det er fortsatt mulig å se dem, men det er jo året som er mest aktuelt, men de er veldig like 2014, så 2014 er fortsatt gode videoer for oss. Hvis vi også går og velger kortvideoer, eller kanskje informasjonsvideo, skal vi se om det er noen der. Da ser vi her at det var en video angående biominalkoeffisienten for Casio-kalkulatoren. En del som lurte på, og så lager jeg en video om det, hvordan du fikk til biominalkoeffisienten. Og så lager jeg en video om formelsamling, og så en promovideo for at vi arrangerte en sånn prøveeksamen i statistikk, sånn som vi gjorde i matte. Så ser vi her at vi har også løsningsvideoer. De ligger her faktisk, fra i fjor. Og en kommer til å lage delvis nye oppgaver, men det er fortsatt lov å gå og se på seg løsningsvideoene der fra i fjor. Og på den måten så kan en del av oppgaven bli ganske lik. Men jeg kommer til å ta utvide litt og ta inn noen oppgaver og ut andre. Men likevel så er det et godt tips. Men de ligger litt skjult da, så er vi eksplisitt nødt til å velge 2014 og eksplisitt nødt til å velge løsningsvideo. Så hvis vi bare tar et eksempel på det her, så gjør vi det sånn. Så det var en liten ting jeg ville si til dere. De fleste vet at dere må velge minst 720p HD helt nederst der for å få riktig videokvalitet. Det er ikke sikkert dere ser dette der, men jeg kan ta og vise dere hva jeg skrev her på en annen ASEAN200-gruppe. Det skrev vi la ut i går der. Han vil ikke ha fullscreen der, altså, jeg forstår ikke. Ok. Men det kan jeg også legge ut for dere, er at dere må huske på å velge minst 720 HD for å kunne se dette her. Helst 1080 går bra. Så en annen liten ting dere kan gjøre. Dere kan ta og se videoene i litt større hastighet. Og hvis jeg da skal bare søke her på hastighet, jeg skal legge ut det på Facebook-gruppa vår, for dette er matte-gruppa som er litt gammel. Der. Her er det en link. Og vi skal gjøre det nå, eksplisitt så dere ser det, at vi bare trykker på den YouTube-linken der, den skal jeg legge ut senere, og så ber vi om å få HTML5-spilleren.
Og så trykker vi på den, og da har vi HTML5-spilleren. Når vi da går på YouTube, og går på HIMOLDX for eksempel, og så ser vi en forelesning ja, der, SM200, og da kan vi velge her, da får vi en ny meny. Skal vi se. Skal ta litt større så dere ser. På tannhjulet der nede så får vi en ny meny, der det står speed, og så kan du velge for eksempel 1,5. Da ser du at speeden er 1,5, og så hvis du har... Da ser du at da hører jeg at stemmen er mye raskere. Og da kan du se ei, det betyr da at en forelesning som opprinnelig er 45 minutter deler på 1,5 i en halvtime. Så du kan se en 45 minutter på en halvtime. Hvis du tar det på dobbelt hastighet så blir det sånn mye musstemme, da får du ikke med noe. Men 1,5 kan være faktisk et bra alternativ. Så du ser, det er et spørsmål om å være effektiv her, altså. Jeg skal legge ut den linken på Facebook-gruppa, så dere kan se det senere. Så, den andre knappen vi har er jo materiell for emne. Da ser du at jeg har på 900 eksamen der, så har jeg lagt ut alle eksamenene, også den siste her, som var nå 8. januar, som var konten. Den ligger der, så dere har ganske mange gode eksamener å trene dere på, som vi har laget, som blir jo ganske like da, den som vi selv kommer til å ha i juni. Så har vi formelsamling som er tom, løsningsforslag som er tom, og øvinger som er tom, men de kommer til å legge ut første øving nå til helga, og den blir litt kortere. Og den tror jeg har innleveringsfrist etter bare en uke etter 26. januar eller noe sånt, for den blir bare halvparten så stor, for jeg vil komme i fase med SEM200, slik at dere ikke får to øvinger samme helg. Hvor mange av dere har SEM200? Ja, det er ganske mange. Slik at, siden det er så mange av dere, slik at dere ikke får to øvinger til samme helg, så har vi sånn annen hver helg. Det har vi koordinert. Og da ligger kompendiet her. Også tidligere kurs ligger her, fra midt fra 12, 13 og 14. Så dere kan gå inn og se på der nå, men det er ikke så veldig interessant, fordi at det er årets kompendium som teller. Men det som er mer interessant er å gå og se på fjorårets forelesninger, fjorårets løsningsvideoer, og fjorårets kortvideoer, informasjonsvideoer og sånn, for de er på en måte aktuelle, fortsatt. Ja, da har jeg bare forklart knappene. Og så en ting da, som jeg har lyst til, da, det er at dere kan gjerne bare bruke mobilene deres når dere sitter hjemme, og særlig dere som også følger det her på video, men også dere som er her. Dere kan sitte hjemme og jobbe og lure på dere på noe. Ta bilde av problemet og utfordringene deres. Legg det på Facebook-gruppa, og så kan jeg prøve å svare på det sånn som det her. Oi, sånn. Det ble veldig stort. Bare ser du at de lager sånne gule lapper som dette her, og piler hit og dit, og da kan det være veldig spesifikt å hjelpe dere. Så hvis dere bare tar arket, og legger det på bordet, og så tar dere bare mobilen dere, så fleste har jo så gode mobiler i dag, at det er jo HD-kamera, og bare poste ut, så kan I, eller kanskje andre studenter, kommentere og hjelpe. Ja, det var det. Er det spørsmål? Hva tror du om opplegget? Høres det bra ut? Så, men dere kan være med å styre litt dette her da. Slik at om dere har lyst å...
og hvilke videoer dere vil ha løsningsvideoer på, og hvis dere vil ha endringer, så er jeg åpen for det. Bare en liten ting som jeg også skal si til dere. Er det mange av dere som har søkt 200 mikroøkonomi opp med en hand? Oi, det var ganske mange. Jeg holder på å hjelpe Heidi med å legge ut sånne kortvideoer, for hun har laget sånne kortvideoer på 5 minutter. Og de blir kanskje lagt ut åpen på Himmel.x i løpet av dagen i dag. Så det dere da gjør, men da må dere gå på 49 emner, for det ligger der. Jeg har ikke lagt det under så er det 36 videoemnene, for det at Heidi skal også ta opptak av forelesningene sine, men det blir lukket bare for sine egne studenter. Slik at bare de studentene som faktisk har faget, altså dere, får tilgang, og det blir ikke lagt åpent ut. Mens kortvideoene hennes blir lagt åpent ut da. Men av den grunnen da, så ligger hun på den 49-liste her, som er øverst til venstre. Og det er liksom alle 49 fagene som ligger på Himmel.x da. Og når vi da går på søk 200, så har hun også, skal vi se her, videoknapp her nå, så trykker vi på den. Og da ser vi at hun har en del forelesninger fra i fjor også, men hun får ganske snart, i løpet av kvelden forhåpentligvis, en meny der nå, der det står 20, 13, 14 og 15, så må vi velge riktig årstall. Men forelesningene blir lagt ut, men lukket, slik at det er bare dere som får tilgang, og da tror jeg var slik at dere skulle sende en mail til post krøllalfa hi@moldex.no. Stemmer at Heidi nevnte noe sånt? Ja. Slik at da legger vi dere på en liste, og så får dere tilgang til forelesningsvideoen. Så da skal jeg prøve å ordne den knappen her i løpet av kvelden, slik at dere får riktig årstall, og jeg kommer til å legge ut de kortvideoene ganske i ettermiddag, som dere også kan bare pløye gjennom. Jeg tror det er 11 stykker av dem som må starte med, og så vil jeg lage flere etter hvert. Så, hvis vi går på de 36 endene, så som sagt, her kan dere bare se, det ligger 36 fag på Høgskolen i Molde som ligger der med video, og hvorav 10 eller 11 eller noe sånt, er fra årets semester, altså våren 2015. Så da kan dere gå inn og velge 2014 og sånne ting, og se fjorårets videoer, for de er ofte også aktuelle hvis dere har andre fag. Og husk også på, og det gjelder i hvert fall mitt fag da, at dere kan også velge løsningsvideoer fra i fjor, de kan også være relevant. Ok, et spørsmål? Hvis ikke, så bare tar vi oss pause, og så begynner vi på The Real Deal i neste time.